Hei, jeg heter Ingunn. Nå skal vi ta en titt på et prosjekt for DNVGL, hvor jeg jobber med implementering av Oracle. Synes du dette var spennende, kan du ta en titt på accenture.no, hvor det er mye informasjon om ledige stillinger og andre prosjekter. Kanskje du blir min kollega en dag?